Shalom. Hallå, hallå. Shalom. Kjører ja. Slalom i bakken. Ja, det er bra. Det der har tatt ordet fra. Det er ikke noe sånn jevnt kjøkket og snudd her i dag. Velkommen til Leo Gaming. Ja, ja. Det snur. Ja, det passer fint det, på tida vi skal legge ut her. Ja, men det kan ikke snur din her i dag. Da ser jeg bort der. Du, det er faktisk sant. Var ikke sånn i fjor eller året før at det snødd minst en gang hver måned gjennom hele året? Nei. Jeg tror det var det, ass, et år. Nei. Jo, ass. Nei. Nei. Nei, når en Sigurd sier at det er sånn, så er det sånn, ja. Har du lært det enda? Ja. Du husker det, Sigurd, vi satt og så på sånn vær... Hva vi skal kalle det? Ja, vær i Norge, ja. Ja. Det var sånn der... liksom, år for år, hvordan katastrofa... Vær kavalkade. Ja, ja. Kavalkade, ja, egentlig. Du vet, det er bare i Norge vi kan ha det, vet du. Ja, det... Det er egentlig ganske spesielt da, hvor vektig det er. Alle nordmenn ønsker at det skal være dårlig vær for de andre i landet. Sånn som i Nordland, ja, når det var snø og faen i Oslo, full trafikkass og alt til helvete. Så de sol og glaset sa, ja, jeg håper de sliter som faen her. Og jeg er litt enig, det er jo litt godt at det er hvis det er sol her og det snur og noe sted. Det er egentlig veldig sant, ja. At det er så typisk norsk, det. Ja. Ja, det er egentlig veldig typisk norsk. Godt, så er det noen som gjør den og sier, nei, jeg skulle ønske at alle har det like bra i hele landet. Godt an, høyte! Det skal være forskjell på folk, det er ikke! Du vet ikke meg, jeg bryr meg egentlig sinntrykt litt om vær, for jeg sitter jo inn hele dagen. Åja, du er nå straks det er 20 pluss, da, så sier jeg noe ut og bruker du ut her du også. Nei, men jeg sitter nå inn og jobber, da. Ja, ja, ja. Det var faen ikke et vindu her engang. Ja, du har ikke noe sånn kjempebra kontor, egentlig, du, Bjørn. Jo, det er egentlig veldig kurant, da. Det er trångt der da, det skjer da, min. Ja, men nå sitter oss nå på trånga stenen til kontoret også, da. Ja, ja. Jeg sitter nå ikke der, da. Ja, nettopp. Det var jævlig mye under yoghurten, da. Hva den går, da? Hæ? Det er jo som regel dritgod, ja, da. Ja, men det var fel sort, altså. Det er ikke den her som er favoritten min. Nei. Hva som er favoritten din, er Sigurd? Anna sort. Å, ja. Ja. Ikke hvit, altså. Det er innsatt langt i. Det var bra. Kjempe. Ja, vi har jo tyskene denne, Stian. Nei, og så har vi ikke kommet dit denne, da. Du, må, må vi ha litt army? Må oss gjennom der. Orskås det, da. Nå små noen, sikkert, da. Ja, ja, ja. Ikke noe problem, jeg vet det. Stian. Sigurd. Hva favorittes er den din? Der tror jeg må ha ostkake, altså. Åh, ostkake. Det er så sinnssykt godt, da. Ja, det er ikke så vært. Så passer det liksom etter uansett hvilken middag du har hatt. Passer det seg med ostkake. Er det favorittdesserten din og Jørn? Jeg tror faktisk det, altså. Ostkake eller gullerotkake. Ja, men gullerot, det, ja. Det er faktisk sykt godt. Ja, det er faktisk bra. En til deg, Sigurd. Romkake, tror jeg. Hvilken type det er at? Jeg synes det er. Så det er noe kake, da. Det er liksom sånn... Er det sånn med syltetøy? Nei. Nei. Det heter romkake, det har et eget fyll. Ok, ok. Stian vet hva jeg tar om. Ja. Er det sånn romfyll? Romkake er godt, det. Kake? Hvis jeg har gått med knekkebrød, da. Nei, faen. Nå tror jeg Stian heter kjekk, sant? Jo, hvis det er noe et eller annet godt på kjeksa. Ost for eksempel. Ja, det går an. Syltetøy. Nei, jo ikke. Vatten. Så det er tært. Ja, men det er noe tært også da. Ja, det skaver og tært, det er kjeks. Ja, det er tært og salt, det er godt. Nei, æsj. Sånn litt kjeks og beste som er. Ja, men det er jo godt å ha ost på. Ja, ass. Ost og kjeks. Jeg tøkte litt kjeks. Oi, unnskyld. Litt kjeks. Jeg tøkte det var helt ok, helt... Oi, unnskyld, det var yoghurten. Oi. Helt til jeg skulle inn og operere hånda mi. For da må du faste, vet du. Naja. Mm. Og liksom, når du ikke har etet på to døgn omtrent da, så kommer jeg med, nå skal du få mat! Og så kommer jeg med tære ritskjeks! Ja. Det er sånn, fy faen, jeg hater det, du vet ikke sant? Får en sånn fet galeks da, nå koser jeg noe, jeg går til det ikke! Ja. Ja. Da åt jeg halv pakke med litt kjeks før jeg var solgte. Åt jeg på tross, og siden da så hadde det liksom vært sånn, det går greit, jeg klarer meg ute. Det minner deg om det. Ja, det minner meg at jeg... Ja, nei. Blå.
Ja. Men jeg er mer forelsket i marjekjeks da. Det kan jo ta mye da. Mannekjeks? Marjekjeks? Ja. Nei, jeg glad i kjeks det er... Og vet dere, hvis dere er kvalm og har følelse uggen i magen, så hjelp det å ta kjeks. Ja, rittkjeks og cola. Det er jo cola. Oh, yes, sir. Cola da. Jo. Det var bedre god. Nei, ikke åta marjekjeks. Åta noe tært, for faen. Ja, rittkjeks er noe tært der da. Ikke like tett som man gjør den da. Åh. Nei, men altså, det er hvorfor... Faen, hvor mye draget det var her. Stian, hvorfor hjelper det med kjeks, da? Vet ikke, ja. Det er tært å absorbere alt. Det er tært å absorbere. Bare... Ja, det er faktisk det å absorbere mye av væskene i magen din. Faen, hvor den klekken av dragen. Du har draget, du da. Ja, men han er ikke like strong. Og som oppgraderer litt her, tror jeg. For altså, det rekker ikke så godt. Du vet jo at flamme er sterkere enn is. Ja... Ja, ikke det? Vet ikke. Jo. Eller, jo. Jo, det er det, ikke det? Den er i hvert fall sånn i alle Final Fantasy-spillene at fire er weak, nei, at ice er weak mot fire. Ja. Men mot vatten derimot, light. Så er det... Mot soft. Mot soft, så er det... Soft er særskast. Ja. Da alt er det. Og så er lightning så... Hvertfall, nei, dragen min, Jørn! Hvorfor gjør du sånn mot meg? Nei, jeg vet ikke. Få en hjørn. Jeg vet, ublandet av saft, det er sterske som er det. Saft drammer godt, Sigurd. Ja, nei, det er det faen ikke. Nei. Eite det? Nei, småkker så det en gang, og da bare, Har ikke du småkker så med, nei? Nei, det var kanskje ikke det. Nei, hva faen? Sikkert noen Marius, det var hæste i hvert fall. Ja, det er det. Da kan du heller det. Og ikke for deg da, jeg har noe verre borte som blandet hembrent i ublandet saft, det da. Nei, det var godt, ja. Det lukta sånn som du gjorde nå, ja. Det var ikke noe frysning, nei. Ja, det var ikke noe særlig det, nei. Står opp der og ut? Nei. Fryses de, ja. Det var litt kold på fingrene og tænen hennes. Men det går noe fint. Jeg skulle gjerne haft at døren min sitter jo, så det blir vanskelig. Minus klokker ut på at det er trångt her, nei, Jørn. Nei, og så har jeg triv, eller... Det er så trivelig. Nå skal vi kose oss i helgen. Du og jeg. Trønderfest i dag. Er det? Det er en sånn typisk sånn festmusikk da. Nå skal vi drikke og kose oss og slåss. For det er stemning i morgen. Nå skal vi blande oss en karsk. Så blir det harsk. Og skal bedre bli stor fest i... Du hører jo på måten han gjør en søg om det her, så har han så mye peiling om det. Han er jo så, vær, han er, så glad til det også. Ja, han gjør den storslåsen. Du vet ikke, jeg drakk karsk på nyttårsaften for mange år siden. Never again, ass. Det er det? Faen meg, det var nyttårsaften opp til Stian. Ja, stemmer det. Nei, ja, det var faen dårlig greier, altså. Det beste minnet jeg har fra nyttårsaften var når han skulle ut, og så kom han hjem til Stian. Så satt han for så... Nei, du satt med en hjørn, og det var også gamle lol-episoder. Åh, det var faen god. Det er sikkert sjø... Sjø æsjævlen her nå! Ja, og scoutet over halve mappet, hele mappet. Og så traff han på flaks. Nei. Time-out i rette lagt. Calculated. Åh, nå da du åt opp alle jelly shots, Stian. Det er godt, det. Nei. Min, den ferske stunden ikke så ofte, da var jelly shots som var god. Det tror jeg var skummelt. Det var ikke så stram, da. Kjæringen min tært i hvert fall litt, dem. Nei. Jeg har vært full. Ja, det var to. Og ble så full at hun, nei. Å, nei. Det gikk bra, hun spydde ikke, nei. Nei, ok. Men du vet, han far kom hjem fra der, de må være som sånn, nå har han lang samtale, da. Ja. Hun var noe så blid da. Ja. Aldri hatt samtaler på fylla oss, sikkert. Nei, aldri. Kjeften din! Kjævla! Sjø! Ja! Åh! Åh, det er så bra. Jævla dyr. Det er så bra. Nei, men det er artig å være full. Det er ikke noe å tåle på, det. Ja, det er noe det. Ja, det er det. Det er ikke noe som er så artig som å bare liksom våre deg. Det er siden liksom, når du kjenner der, legger seg et sånt slør over hjernen din, og du finner den der gi faen-faktoren. Det er da du begynner å bli artig. Ja. Når Stian begynner å så, jeg fann i tårstrykk, jeg tog i tårstrykk. Nei. Plutselig sitter jeg i Stian på bordet med 7 lighter i lomma. Nei, aldri skjønt det. Ja, jeg kjenner en gang du starter kjettingen et eller annet.
Det var noe du har rundt hånda. Aldri stjerne nå. Nei, du har vel lånt ut det gitt tilbake, stemmer. Ja. Det er som en brownie-sign, Stian, vet du. Ja, det er også. Låne og gir noe tilbake. Og så sitter Stian da. Du gang bort til DJ'en og spør en kvitt på skuter da. Det gjør du ikke far gang. Skuter er noe going da. Ja. Ja. Tål og tåsk sa. Speak fool. Så en skuter. The Patriot du, cow. Du må ta inn i skuter da når du skal skrive der bacheloren din. Ja. Skuter blandet med The Patriot cow. Brian D med Miles Davis, så får du noe gode vet du. Så må skrive du må skrive det med walking bass. Kanskje jeg skal prøve det her. Det var ikke dritt kult da. Men jeg kan fortsette å tale om nedskang. Tror ikke jeg gjør det. Nå skal han gjøre det. Ok, ha det. Ha det.